Og Jesu navn i atur. Amos kapitel 5. Fra vers 21. Jeg hætte, jeg halde hånd tykkara hatuyar deir, og jeg vil ikke lukta av tykkara hatuyar savnaun. Tau at tid offre mer brennjeoffer og tykkara mætoffer, vil jeg ikke teka vitthøymon. Oi heldur vil jeg gjeva gætur etter frioffrunum av tykkara føyt og djaurum. Tek du burstur fra mer ljaue av sanguntunum, ljaue, fra ljau. Du at jeg vil ikke høyra melodien av størfjæluntunum, melodien av harmonikunum, oppja paddlenum, og så videre. Men let døm renna, nyer som vøtten, og rattvise som en mektigan streim. Døm, det er ikke døms rattan døm. Let døm, judgment, renna nyer som vøtten, og rattvise som en mektigan streim. Gjert her, og syng så hvis du endelig måst. Her har tid offra mer slateroffer og offer i øyene i 40 år i Ursels hus. Her var det virkelig at her. Her var det sunnkje herren lov. Men tid det var både tabernakel, måloks, tykkara, og kion, tykkara mynter. Stjøtten og gods tykkara, som tid gjør du til tykkara kjøls. Det var en stjøtten at du hadde gjørst med det var utlegt i Babylon, så da det kom etter så ja, det kan det være. Det var altså en lærer for tar det du vil i øyemørsen tar du tilby avgodar og gjørsar og baulet her. Men offra og herren og øysene. Du at jeg vil elva til kunne fære inn i fengaskap handan Damaskus, sier Herren. Hvers navn er god herligana. Jeg tog seg fyrir det, at mer fyrir kom sangurinn tja klapparen og kodla fyrir. Vera innan tømt, innan tøm, spelemenska. Uidrott. Det var også som det lukka som følte jeg sa det som det. Nå er vi saman her, hyggelig. Dette kan syntja og syntja, lukka som minnast halvfjersene. Jeg vil si, la meg høre handan, og så bare det bare, og det var så harsht og så dominerende som det kunne være, til å si uidrott. Og det fyrir kom mer til å være fyrir folksins skyld, det var fyrir akkum som var her, at vi skulle ha det honaligt. Nå hadde vi vært til et runkande møte. Men var det for herren? Til spørningen. Hvis det ikke er for herren, hvis du ikke synger for herren og til herrens, er sånn og ærlig og rettvis og fullkomlig røgn og hjerte. Hvis det ikke fer opp som en engel til hans herre, så er det ikke tilby han hånden. Om du så klarer å synge dobbelt så hardt. Og kvita det kun, og få en fem harmonikere tre, så det runkar enda mer ui, altså bom, høyre hvordan det runkar etter ui, altså. Og nå sier jeg at nå spottar du kjører, jeg spottar. Så er det fyrir kjemmer totalt spotte litt. Og da jeg så kom til dette stikket her til Amos, så er det at det akkurat her. Takk borste fra meg, altså ljaui av sanguntunnen. Sars du, vi tar lyse 4:13. Fyrir det. Og en fyrir innslag om charity, jeg tar seg om det. Hvis ikke, om vi så har nøygavner, det var alt det der, men ikke har velvilt, så er det kvært en klinkande bjøtla,
så jeg kvart, to bjøtlan. Klinkande, det vil si hun innan tøm. Det bare et jau. Ongen kvart, ongen substanser. Det ikke ekta, tjatar, hvis du ikke hever sannan kærløyka, sanna velvild. Om man så gjør alt, og lette mitt likam til å være brent, men hever ikke velvild, så gagna det meg ikke. Og det just det samme, vi tykker lovsanje. Det gjør som nekker tykker lovsanje. Nu skal vi få det bedre, få mer, ja, flere koner stand her, og mer folk, og organisera. Det rattvist til dagligt? Det full og adje, og hætre og bæktal og liggen? Renner ikke rattvist i urtykker løyve til dagligt, manat at leir det? Hvis det ikke gjør, så stinker det deres hanker. Og Gud vil slett ikke høre han. Og Guds ord til tikkere, trygg vi så som jeg synes på det. Og jeg har fri for det i Alavus, det just det her. Just dette her. Ja, Herren sier, tæt ikke borste framme, fjern jeg til, fær vekk vi oss nær. Ljau, jeg tykker sanken, ljau. Jeg kom hjem, at han holdt vikskiftet av ljau. Hva var det der? Hva var god? Hva var anden? Man kunde tro at anden var størst til stedet, og at det var et øyelig andal møte. Det ble sunnet så harsht, og det kappast om å fære opp at vittna, øysen til, hvis vittning blir til at hevda seg, og du vittnar til at du vil være den beste og mest avhildende i balkjen, så stinker du vittnesbord i øysene. Hvis du ikke har rønt hjärsta, og rattvise bor ut der, og dems ratt, du dømer ratt om, det er ikke det at du er dømande, det er at du dømer ratt om, at du vet hva det er mysker, og vet hva det er ljøs. Du vil si det. At du har skjele botlanen og hjertanen. Og at rattvise renner som en mektig streimer. Rattvise? Hva er det? Daglig halding av Guds bovun. At du ikke lever som et bærsint ut borst. Og gonger bærs liggen og slei. Som konar til at det kan gjøre det. Jeg har sett nok. Jeg har sett dobbelt av tog som jeg talte hodje på. Og når kan du vel søke på at du min løyve? Det er ikke borster fra meg ljøy av sanguntøynen. Det er borster fra meg ljøy av sanguntøynen. Jeg vil ikke høre melodien av størfjølen. En fjøl er en violin, størfjøl til så cello, og et eller annet luknande, og et eller annet størst, stronja ljøføre. Som dere hadde ta. Men hva bruker vi? Harmoniker. Det er finast slag. Men her vil rattvise tykker av midtlån. Her vil rønt dodge, ikke hætur og bæktal, og illvilja, og hætur, og borskleika og hætur inn og øyn, hvis han skulle våga seg sagt,
tekken i møte. Vøyt her. Vøyst du ikke hva vi er, vi er menigheten. Vi er menigheten. Det halter at det kan være godt. Det halter at det kan være oertfinnelig. Og vøyst du hva det er, hvor andre det er, det samme andre som var rående i katolske skøtjekirkene og i mye-alt. Og enn er, det har alltid vært. Og pavadømmen, til det at det halter seg være simpelthen i Guds sted. Og de kunne ikke avtalast eller nekket vårt. Nei. Oertfinnelig. Det er bare god som er oertfinnelig. Sjåvande er det omgående rett at gauteka en falske akæro. Men vi har sagt sånn her tala sånn en anminning som holdt til alt folket som er her. Jeg kjenner i andan at hesar synder er råande og i tykkara mitto. Og man pøykar ikke etter noe, man egentlig kjenner noen her, men man talar og man visste at det var så dumt fra andan, tar hans nive. Men folket ble bare illt. Det ble bare ill. Og tar løyande ble bare illere av oss nere, tar bare tar rus opp mot det der. For jeg sier det. Hva er det tar så for menn? Antborst. Ulvar. Det hva det er det? Ulvar. Vargar. Ja. Du vet, jeg vet at jeg har sett det, og jeg vet det, at sannløydans mennesker, sånn andlige mennesker, det er ikke sånn at vi ganger sånne feiler og sånne synd og sånne at hver teg er kommet til kort. Ja, det vi kjenner til. Altså, av sånn, ikke hemmelighane, ikke for vi er fram til forbund og jotta da, men når det er vi ganger da, og vi ganger da av sånn uten hjärsta for det gode. Det er byrjanen til at han kan komme der til hjelper så at det kan skålas borstor, og du kan ruse punta ved Guds nage, og byrja at liva slukt liv her rattvise fløye fram som en streimer, som en nå. Sagt du, det er Guds tilbyan. Vil du tilbya god, så er det hva du gjerst og i London. Det er det. Ja. Jakobs brev i 8, 26. Om nekkar mever tykker av mittlum tidsis det vera trurøkjen, og heldur oi sunni tungu i teimun, men vittløyer sitt egna hjärsta. Trurøknen til hesum mann er fafongt. Røyn trurøkne og avdolka framme fyrir gode og fægirnun er hetta, at vitja hinn i fægirleiso, og antjur og tarra lojing, og at væra seg sjálvan avblettajan fra heimenun. Hattur vi øren ting som ikkje suttjast oppi av padlenun. Her er det ikkje stjøtna, men hatt det som god hygger etter, hatt det er røyn og avdolka godstyrskan, og trorøkne, røyn og avdolka trorøkne, er røkja som en trygg, framme for gode. Til å vite at det er feilleiso. Hvordan gjør du det? Når du får gengan for å bo i et hus her, god sier vi til for inn i vitsas her. Og to benker på og først inn. Ikke sier det, men god sier det. Han sier det vitte. Og du først, og hva gjør du her? Hvordan har jeg tid da?
det noe jeg kan hjelpe dere vi? Mangler dere mat og sovnekka? Færleise og antjur, det som tørvande, det som man kan gå en øye. Og at væra seg sjølvan av blettajan. Hva sier Jesus til mannheten Sardis, vi tar tås om mannhetsprøvene? Han sier, du har noen fanøvn etter i Sardis, som ikke har dalka klær så inne. Jesus skulle genga med mer kviton, du tar til verdier. Ikke til at vi omgang koma til å få en blett. Men de som tåler synd, de har finnet blett, og de har blett. De som tåler synd, og skal drive synd, og tåler til seg selv, eller kanskje gjøre den oppe på mafa, men ikke ved rønsene borster. Og legge henne av, og få siren i henne. Størst seg. Det måner at høy. Det måner at være bonden og volka seg synd, og bli vivet høy. Og bøteflekka fyrir det, enn at så er det god vil synes at eimjukt og satt hjärsta. Eimjukt og satt hjärsta, og et engrande og jatande hjärsta. Det er omvending. Og her kommer Guds lov og nøyen til og rønser etter borster. Så at det kommer en streimer av rattvis i stedet for det. Og den rattvisen, hun uttrykkes og i røyner og avdalkere trorøkne, og i en virke noen kærløyga. En aktiv kærløyga. Som Bibelen kallar for velvild. Og charity i engelsk King James. Så at sier så vil en tilbyr av god og synge og mossa og gjøre penger, men ikke liva rønt. Og i alle forhold vilja liva rønt. Og vi ganger av sammen at ta i nøy, ikke noe godt som her. Og færre og i sannløyga og ærlighum bøgtun og brottnum hjärsta framfyr god. Så er det Jesaja 6:3. 15. Til svar sier en høye og en loftige, som uibor evenløyga, hvers navn høylaver. Bygve en høya og høylaja plosse. Tja hånden øysene, som av en knustun og eimjukun anda. Knustun, hvor han knustur? Tøy han hever engur. Og han sier, så sannløgjen alltid til at suttja og vikenga sannløgjen med sjálvan tvåst. Hvis ikke hei god, hvis ikke hei hans nøye. Hette sannløgjen, hette hvordan kommet til kort. Nøyen så til at du blir, for det første at du først miskunn, men så først du nøy til først kraft øysene. Nøyen miskunn pluss kraft. Miskunn fyrirgjeving, nøy miskunn pluss nekka mør. En knustun og eimjukun anda, god burja, og han bor av høven og loften steg til i himmene sjående. Og tja hånden som her av en knustun og eimjukun anda. At endurluka anda tåra eimjuku, og at endurluka hjärsta tåra knustu. Du sier et her, til her som Herren bor her oppe, og han bor ikke tja til hastavlu, eller tja kavalataren. En kavalatare til en hyklare, det en som letst, men ikke hever sannan substans. God vet om du hever sannan substans. Og hever du det, så ber anden til vittnesbord. Men anden sier omgående til at du fullkomne ut av sjálfun. Men vi trygg, og i Kristus vi tvåei og dekkei og sadd. God ser okkur fullkommen. Til det som troar eier hyggere på. Og til det som fokus. Fokus omgående
av meg, men hitje på meg og kom fram for god som jeg så må jeg vikinga. Heter Herre, hjelp meg vesen her, du. At det var ikke noe godt, og hjelp meg, du vet, jeg kjetter over hatta, og så kommer du, vet. Og i tog kan god bygva. God bor i sannløyga. Han bor ikke i hitleraskapet. Jeg sier at god bor ikke i hitleraskapet. Da jeg sier tikkere, så det at jeg vet at han så større. Jeg skal ikke si at jeg angan hitleraskapet har nærkere tog, men jeg vil ikke ha han. Jeg sutter han, og vet hva han og vil ikke ha han. Vil være sannur. Vil være sannur. Vil være det. Og vet at det må jo være. Ja. Halleluja. Halleluja, ja. Og det stender også om velviltene at hun fegnast i sannløkene. Fegnast ikke i øvratvise, men fegnast i sannløkene. Fegnast ikke i øvratvise. Øvratvise til synd og viverande. Øvratvise. Du vet hva øvratvise imot rattvise. Ja, kanskje som folk vet ikke hva rattvise langer. Kallar du det Guds barn og ikke kjenner rattvise, ikke kjenner rent fra ronken, synd fra høylaløyga, så ganger du slett smela vei. Du står blindu. Be god, smyrja, salvo og eietøyne. Og de blindu just de som sier seg være ruik, og ikke tørva. De de blindu, åpenberingen. Ja. Hva det stender? Halleluja. Ja, sier det var røykan og alt det her, ja. Det åpenberingen 3 og 18, fra 16. Etter møgnheten i Laodikea, det enda tog møgnheten. Tog at hun så velsigna fudjarlige. Og det akkurat det, som vi sutja nå, vi lever i enda tøyen, hvis du ikke var stavtøy. Fra vers 14. Og englene til kyrkjene til Laodikearen skriva, hese ting sier Amen, hitte trofaste og sanna vittne, byrjanen til skapan Guds. Byrjanen til, han årsøkken til at det byrja i, til han setter det i gang, han skapar i det. Hvor det Jesus, han god, hvis du ikke varst det. Hvis du ikke varst det, så du forvidande. Hvis du ikke trus du, så du vantryggvande. Hvis du ikke lærer det, så du falsklærere. Hvis du ikke tåler det, så du lengt fra sannløkene. Så du aller helst en eller langt ut av oss. Jeg var utverktøyne at du først kaldur eller høytur. Jeg vilde du vart kaldur eller høytur. Så at jeg tog at du fleggvur og hverst høytur eller kaldur eller høytur ville spudja til ut ur munnen. Jeg tog at du sigurst rykur og øktur ved gøsse. Og jeg vil tørva angon, men manglar ikke. Jeg vil tørva nøkron. Og varst ikke. At du vesalur og ussalir og fatekur og blindur og nætjen. Hver klæger skulle jeg være klattur vi? Rattvise. Rattvise Jesu Kristus er nøye vi trygg, men som også ber rattvises frukt som han får løn for. Tilrøyet her at kjeipe av mer god. Jeg tog at du sier just. Tilrøyet her at kjeipe av mer god, rundt i elden. Sørst du, han åtte jo ikke god. Han hadde seg røykan, han åtte jo ikke. Han fatekur.
vesalur, ussalur, fatakur, blindur og nætjen. Tu tilrøy til å kjeipa mer gull, rønt og i eldenun, at du måst vera rykur, vera vi et, bliva rykur. Og kvitan klappna, at du måst vera klapptur, det er han ikke heldur. Det er en møgnighet som er fullstendig skralla. Til enda til møgnigheten, til alt lauter, at du måst vera klapptur, og skammen av tunne naktene byrtist oi, og salva tunne eie vi egna salvo, at du måst sutja, så at du måst vera sutja. Må Jesus salva tunne eie vi egna salvo, at du måst vera sutja. Så mengar som I elsker, tar avtale og eie, ver vannlater tessvegna og vend om. I lusta etter lintene og I sjønvartene, tar I stormer hver sørsta vikskifte. Det har vi ikke lust etter sørste, jeg vet ikke, 8-20 år, I lust etter til år. Jeg møtes, det aller meste som kommer I jøkken til å være totalt skrampel, til lust etter, og tog at tar som tar tåla mest, og fagna mest, og leta fytla mest til ringast og fastlærer som finnast. Dola mævren og feru mævren. Jeg lurte ikke etter dem øyna fer utan I høyre, og en alvorligan sparl. Helt alvorligan sparl. Og til at her nå I øynans tvattlisadamun, extreme grace, og tar sier at her at God kan ikke være vrøyer, han kan ikke døma, kan ikke. Tog jeg tar sier til at han vil give Jesus I atlan dømen, til sier der mest at han helt I atlan som døm I Jesus, og han har omgang etter å gjøre okken til lukka mykje. Og tar du ikke suttja til at God alvarsammer og høylaver, samstundet som han nøyer, og at han en grønsa, du kanst misnøyta Guds nøye. Og missa Guds nøye. Det tåsar hebreerbrevet om. At det ikke nekkar Guds vanviljer og spotteliv til middelen, så at han spelar av misser Guds nøye. Lukka som Esau. Ja, skal han missa henne, så har han haft henne fyrst. Her sier Jesus til han, så mengar som han elskar, tar avtaler han og eier. Så mengar som jeg elsker tar avtaler og eier. Ver vannlater tessvegna og vend om. Han avtaler, han tyktar, han refsar, han oppsier. Det gjør han. Hvis tid ikke vita til så dit avekta bøten, dolamæveren og feremæveren. Og til vi mette konsum og I Aravus. Her til at omløy ringast og fastlærere og I fargen. Som selv årsusen til at det høyla ble bare mer og mer dolma og bere bøteflekker for sint og tåle sint og fortsetter og ta olmar og vekser. Surdøtje, bølnar og bilder I ætlom møgnjødene fargen årsak av noe falskpåskapet og kjøkken lintene. Og utom skjei møgnjødsbrøven og uppenberingsene fer bæra Filadelfiska kyrkjan bæra raus. Allar hinna få rus og raus. Hetta hever du at du tåler du talt det her og helt ut, men hetta vi møte der, og vend om. Vend du ikke om, så vil flytta ljøsast ekka til hun, sier Jesus vi en møgnighet. Og det gjør noen møgnighet, det kan du slett ikke skilja. Hvis du en falsklærende baptist, som sier det slett ikke blir til, så finner du bare på dispensasjonslærer at her, at det har hjemme her,
Hatt det skriva i R55 till en menighet som ta. Att det var Jesu år till teg i jøkken apostelen Johannes. Hvis vi vet ikke for at jeg kunne se meg og vente om her og få skille på det her, så vil Jesus takka fra oss. Hva betyr det? Så det slakna og deier. Så det er ikke ljøs, ikke olje, ikke alle andan. Så det en klinkande bjøtla, en sanna substans, det alt lauter, hvis det så fortsetter at det. Og det det som det virkar som, ta jeg hitje og hugsi om det som jeg gings til og være til. Det var bare, hva er det spelemenn? Er det spelloppare eller hva? Er det clownar? Er vi til å sirkus da vi der møte? Og hvor vittnes er falsk, hvor er det så ekvislig? Og hevda seg. Nei, det skal være satt. Satt. Ja. Man er ved til å møte i løyvene her som alt hei kort etter øynen dore, ganske samme personer hei mynda møte, ganske fyrsta tøyman eller et eller annet, sunnje og alt, og kutsi og svarta, og sitte ved klaveri og trampa og alt. Det var bare, kom steggan og gjørsmør. Og så ble fru i vittnesbord, og så fører et piprande menneske fram her, ved en sangbøk, og bæg av Jesus og et eller annet. Og så sang det, siterer et vers, og vittna i akkurat som de oppleva ved Jesus, og takka i hånden, og det var så søtt, men så lydde og så eimjukt, men så rønt og så satt og så ekta, og eupatidje og rønt og ratt. Det bjerga i møtene, men ønsken sa til menneska, til menneska var ønsk. En gommel omma eller et eller annet, bøyen. Eller som Marne Frans i Neglivrumenkan. Fører opp, du varst, og Marne kom opp, lette på synsja denne sangen her. Og så sunker de. Og det bjerga i møtene, ikke bare øyne for, men hundra av oss affærer, bjerga i det møtene. Det var en fruskur andadrott, en fruskur blåstur fra himmelen. Det som de kom vi, det var så, og de var så hættai, og så ute frist, og hættai, og bæktelai, fører de opp så trampa som ut og klamsa av horna. Det talte ikke andan. Hugsa der til, talte ikke hos anda, sida, og de skulle nok, du varst, være tøyande limer, innelige, og i innast og nervene her som styrer ætlun. Så snart det hele det. Så snart det hele det. Hatt det stått om det som jeg ser, om Klapparapachi. Klapparapachi. Auratvustarka li, smøylande drutje pakk, som alvorlig krever at djevast å spela klovn. Bliva sånn, virkelig sånn. Teka da må vi få en høyla gods øtta nere i sitt hjärsta, at det ikke tåra, ikke få seg til. Jeg sier du hittar til hver som helst, og færa til alt, og klea seg som Dolly Parton, og ditt og datten. Strammar, lever, bukser, og ja, la meg se det. Malar og suttja, og du vet, hikker du inn i pinsarna, så er det her. Og klapparne for å samme ved. Og hva det er her, at det er Jesubels anden. Hva det er.
Og leser du om Jezebel, så stender det at Elia hei, det stender om henne at han hei, at han hei drivet Baals profeter, at hun hukte ut med glukka. Hun maler seg, så hukte hun ut med glukka. Så hun stod til daglig fra respekt til maler seg. Hun maler seg og hukte ut med glukka. Grunden til at jeg sier til her så bare fram, det at jeg ønsker tikkun gav omvending. Og jeg ønsker tikkun Guds eia. Og jeg ønsker tikkun å få i hjertet skriva der 8 vers av hjertet. Og det Hebreabrevet 21. Det et rævelig ting å falla inn i hendur hins livande Guds. Det et rævelig ting å falla inn i hendur hins livande Guds. At da skriver han til som en avværing til tryggvande folk, hvis det ikke takker det alvorligere. Hvis det avnokta Jesus, hvis det trakk hans blå under fot og sånt. Og ja, tann avværingen var kanskje særlig vikommende til frelst og jødum som Hebreabrevet skriver til. Det var til at det var parster av jødadømmen, og det toes nek alt ivervalden her, og familie og alt. Det måtte lojas nek ved å være tryggvande frelster jødar. Og det var så nevnt at loja atter og bare avnokta og fer atter til jødadømmen. Og gjør det her, så var det fallen fra trunne, lukket som det var i Galatia. Kristus kom han ikke gagna dem. Da hadde det trakk under fød Guds blå sånne Guds, og hoa nåar andan. Det ut tantra, det orsaka at han sier det her, det rævlig ting å falle i hendrins livande Guds. Færre les brøvene i Møgnesbrøvene i oppenberingsene. Det alvorlige anmenninger, alt samalt. Og det ikke bare prosa. Det ikke bare år under bøg. Og du kan ikke bare bortforklare det. At det verilig. Og at det øysten til åkken i det. Og den ringast av falslærer man være øyner flester, evige flester. Det gjør 40%, eller helten av tusen stender i brøven Paulus meningsløst. Du tenker anke avværing for fullt. Eller at han minkar, alvaren ut i minkar, tringar. Ja, det stender her, men det skal forstandas så. Det kan ikke bare forstandas på akkurat som det stender. Jeg har det sånn at jeg leser Bibelen, at det bare, altså, det som stender, det som, ja, det stender ikke det her, og det akkurat så. Du skal bodja det eller bortforklare nekka som helst. Bare at det taler akkurat som det taler. Om en fortaler, da skal han tala så som og raklar Guds. Så som God taler, Sjálvan det skilja vi det mittlen gamla testamentet i nudja. Skilja terrat. God vil givet två saltmalar. Her en som mittlen ting. Om du sørst en lojande ivergång til te det kommer ordentlig inn i det spåret i gjerningen av apostlene, til at du ikke skilt til alle fullene som har hendt. Til øyneste grunden. Men nudje saltmalen, han var stifter av Golgata krosset. Og det virka så ivdøren. Blau var uthelt i himmelen, og tog kom anden ivdør. Og God var strengur her i frumkirkene. Han drep Ananias og Safiro. Drep Ananias og Safiro. Og østene i Møgnesbrøvene og i oppenberingsene. Han får kasta Jezebel og alle de som hadde fyllt henne av sjukralevo. Og drepa bøtten henne. Det andlige bøtten henne. Drepa det. Sjåvan de hever god en av seg tog. Tingen tekker sånn tog. Han er tål. Han bojer ganske 20 år eller et eller annet. Men så fettler daumaren. Når han fettler hemmaren. Og tar for sånt. Tog sies tingen akkurat som det er. Just som jeg har sett deg.
Og om God sannfra ditt hjärsta, tali satt, tali at amengar år fra gode, så blir det om å takka det til ettertekter. Og, som jeg sier, venda om. Og være vannlater. Og gjør henne fyrregjerningarna som tar fattelen fra. Tar fyrre. Og Jesu navnet. Amen. Jeg halte Herren vil hava meg å tåse som det morgen i kvalt. Lovsånger og rattvise. Jeg vet at det var øyelig lengt. Det er ikke vi. Altså, vi begynner fra Amos 5, 21 til 22. Det er bort vi sånn ljøvene. Ljøvene, så har jeg ljøv av fjøvlen og alt det. Ja, ljøv. Hvor ser her en ljøv? Klinkande glimskval, det er det som er. Det er bare et ljøv. Ljøv merker til at det er ikke substanser i. Det er bare noe som runkar. Takk to borstu fra mer ljøv av sangun tøynun. Det er vel ikke høyre melodien av størfjølen tøynun. Men let dem renna nyer som vatten, og rattvise som en mektigan streim. Rattvise. Hva sier Rom 14:20? Det er kongadømme Guds er ikke mæter å drekka, og ikke så naturligt nekka her, men rattvise og frigjør og glede i halka andan. Hva er det først? Rattvise. Og tøynast frigjør. Og tøynast og sånn andan glede. Hvordan kan du få glede, viværende, sanna glede, til at det var rattvise som båten. Og har du rattvise som båten, så først du fri. Og ikke utan du har rattvise først og fri, først du glede. Som ikke pjøst å geilast opp, eller pumpast opp. Du hever henne bare. Du hever henne bare, gleden altså. Og så er det her vi at fyrrøyga sitt hjärsta, og i 17 og krøyn 12:14 stendur og en som ikke fyrrøyga sitt hjärsta, så ikke herran, du synda igjen. 17 og krøyn 12:14 17 krøyn 12:14. Og han gjør det ilt av tog at han fyrrøyga ikke sitt hjärsta søkje herran. Han fyrrøyga ikke sitt hjärsta søkje herran. Fyrst av at han sette ikke herran fyrst, søkje fyrst Guds rujtje, søkje fyrst kongadømme Guds, og rattvise hans herra. Så skal alt hitt være lagt av trætikon, Matteus 6:33. Søkje fyrst kongadømme Guds. Kongadømme Guds er ikke mæter å drekka, men rattvise, frigjør og glede. Og folk innskjer seg bare glede. Tøyer og vindrigen og kjenslo li. Tøyer vil jeg føle seg rusajan og gleden enda lest. Hvis jeg er ikke glad, hva det gælder vet, at du ikke så glævor. Hatt er støynbort. Støynbort. Vi ser det akkurat som det er. Vi skulle komme atter til grunnleggende. Vi skulle vite hva grunden er. Ja, men grunden er rattvist gjørt av trygg har vi nå fri vi god. Vi har okkar Jesus Kristi. Rattvist gjørt. Vi trygg har vi nå fri. Rattvist er fyrst. Så fart du fri. God tror ikke mæter å drekka, men rattvise, frigjør og glede. Og at være rattvist gjørdur er hver du er gjørdur til,
og til hver du erst, og i andanon, til hver god du gjørst det til, av nøye vi trygg, og i andanon, det innast ut her, til her du skal liva ut fra, tappa ui, og dreja fra, dreja liv, det skal komma, her skal det liv komma fra, ikke fra de ytra, fra de innara. Her skal du kvilla, det skal være til enkar. Det innaste, anda, du skal til vi øren åren ageng etter andan, ikke etter kjøtnen, som Galater brev 5 lærer okkur om. Men så stod det om Esra. Esra, i kapittel 6, vers 20. Til at Esra hei fyrirrøyga sitt hjärsta að søkja lov Herrans, og að gjere henne, og að fralæra i Israel avsettingar og dømar. Esra var et Guds utvalgt ampo, som saman vi Nehemia bygde Jerusalem oppater, og folk kom, tar var lukka som solen stolpan her som røst alt oppater, og han tar så er ikke blivet. Og tar ikke bare fjord fram til fummun, tar prysa ikke bare og livd og øratvust, når tar fyrrøyga av sitt hjärsta, at søtja Herren, det vil si at jeg vil gjøre noen ting, få noen ting på plass, være røylig, være ekta, og så søtja Herren inntil du finner han, og så handla herutfra. Handla herutfra. Nehemia var en byande med til det stender om han var kommet fram for kong, at han var villar til at han sa dæper ut, han var redd, vet du, kongene tok bare folk av livet av hvis det var noe gavlig. Og han ble så spurt hva han falt, og det stender at ta gjør de bøn til Guds og himmene. Men han stod i samtale ved Gud, ta gjør de bøn til Guds og himmene. Så han vil be innan han og sine hjärsta. Han vil være en som har haft samfunnet ved god og kjent god. Og han var samtidig med Esra, og tar bare arbeidet sammen at enderbytja fallna Jerusalem til folk som kom atter ur utleggt. Og i Salomonen så vi til mengastene. At David tåsar om at tilbya og syntja og lytta høyla av en hånden og alt det. Og det er plass til det. Jeg er ikke møtetøy. Men jeg er bare møtetøy, eller jeg synes ikke det er Guds ord, jeg goder møtetøy, hvis det er veldig gjørst, men vi ører noen motiver, og vi skitt noen mjøl i påsanden. Vi ører at vise, og sint, og vi verande sint, og jeg ber bøteflekka fyrir sint, og tåla sint, og omgang til spålene er vel å tale etane, til man egentlig forsværer henne og elskar henne, og lett henne genga. Men standa öll og prusa og syntja, og syntja, og syntja, og syntja. Og så er det skraltømt. Jeg vet hva det er skraltømt. Det her er han ikke atanfyrir. Det er ikke fyrirrøyga til hver hjärsta, jeg søker Herren. Det renner ikke streimar av rattvise. Lett det være fyrst, rattvise fyrst, og så fri. Så du kan ikke bare si at jeg tror rattvise gjør det trygg, eller av naiv trygg, og så livet som en satans post. Det kan du ikke gjøre. Så er du ikke fri. Og så er du heller ikke god vi uten løyve. Du kan være frelstor, jeg vet ikke. Kanskje er det det, men er det det, så er det det. Hever du som så fri ved god, så er det det. Men det er ikke rett. Ta vi alt til lovprusan og synging og alt det, det er laterskaper, klovnaskaper. Det er bare til et spott, varst du. Det nytter han ikke. Det er nesten verre enn han ikke. Tog jeg tar ver i røysene arbeid, og særlig hvis møgnøyden lærer til at bare vi synger nok, så fer jeg til opp til Guds, og det savnast her og i noen skalen her, og så kommer signingen nyer, og jeg vet til teologien som klappar der, og pinsan hev om alt det her. Jeg har selv vært ugjæsne her.
Det må synjas så som negg, og så samlas det, byggest av en avs kraft, og så blir det lost ut, og så blir onkel blir grøddrat fyrir. Jeg synjas så i 20 timer, i stedet for i øyn. Så får det ganske 20 for sin negg. Hatt er ikke sånn tryggvat her. Men ikke det man vi ikke skulle prysa. Men leta vera vi av høylaven fæltje. 4 Timotheus 2:8 sier 4 Timotheus 2:8 Jeg vil tog at menn bygge atlar stægir, littandi opp høylaven hånden, utan vrøye og iving. At menn skulle bygge og litta, ikke bare skitt noen vanvirislig og syndig og bærsyndig hånden, men høylaven hånden. Hvis det kan tøtning, ja, det hever. Ikke det, altså, apostlene søtte til at de må ikke halde til at han lamne mer var grøtter vi torra, godsøtta og frauma. Nei, vi trunne. Som Jesus har virka i trunne, og hjertan av tog, som våren grøtter. Vi trunne har han røstan opp. Ikke, til ikke, av okkon. Så du ta i tingene sånn, så det ikke hvordan negv du hever. Som Jesus sier, vi skulle ikke halda til at vi vil bønhård for dere åranøgt. Det så sånn at vi er høyninganer. Det er høyenskaper å halda til at du vil hørde for dine åranøgt. Var det ikke Katrin Kohlmann som ble spurt hvordan negven be? Jeg vet at flere er blevet spurt at her, og de som lever god nær til å si at det hoksa sånn fyrr, men løyve ble sånn at alt her løyve ble mørla minne og en avsliten bøn. Det var alltid i samfunnet vi god og innantanna og hjertan. Så det bau alltid, og var klar til hva som helst, nær som helst, vi gode. Sagt du. Hatt det som god vil. Det at det var rønt mjøl, og det var livet rattvist, og det var slatt bår vi god, og alt det høyla, og hver mann som man kan, så vidt som det blir til. Så vidt som til tikkunstendur, halde fri vi atlar menn. Så vidt som det opp til okkun, for okkara parste, lett det være så. Men vi vil alltid ha omkra fudgjendar, annars har vi ikke kjørst. Men det blir ikke være fudgjendar som vi tar av alt, eller som fudgjendar for okkara suju, men det vil jeg kanskje være okkara fudgjendar, det var ikke. Litt av høylan hånden, ja. Salmur 3:30. Lad horen atter på det. Hunden har lagt trutja kvalpar, så at hun ligger tivar her ute. Salmur 3:30. Eller 8. 3:38. Fegnes du i herranon, og tid rattvuso. Tu at lov lovbrusan, samlet tjatomon røyeliu. Fegnes du i herranon til rattvuso. Tu at lov samlet tjatomon røyeliu. Lov samlet tjatomon eurøyeliu, og tjatomon botten eurattvuso. Det det ikke. Så fettler man under at her som stendur til Amos 5. Jeg vil ikke høre det her. Jeg sutt ikke til lataraskap, jeg sutt ikke alt hit som det gjør, og så standa det her og tidsast så øyla frem og godlig og prysa og mussa og djeva penger og alt det her. Jeg vil sutt ikke rattvuse renna som en rattvuse. Det det som Herren sier ut til Amos 5 og 22. Lover samlet tjata med røyelig. Så sier han, hvor det? Prøys i herren vi hørs på, synkje hånden vi saltren og en tutsi strandjal javføre.
Sinje honom nudjan sång, spel i hegneslian vi einen høren ljau. Hegneslian vi høren ljau, anko du harst, anko du emt, anko du blekt, anko du stilt. Men hette til det rattvise. Så at de røyelig jo. Ja, men vi ikke bare rattvise gjør det trygg, og til så bare til. Nå, vi skulle leve som det som vi jo. Skulle leve som det som vi jo. Ikke for her vi er vera da, når vi det, tog efter vi det, tog skulle leve som det som vi jo. Men Herren vi er bæg i tingene, så er det i praksis, nu tås vi om kristenliv i praksis, ut arbeidene av det, hvordan du lever det ut. Det kan ikke bare alt være teoretisk og teologisk. Teorien og teologien er læren om nekka. Det er ikke bare læren og bare vitanen. Til læren om nekka. Men så skulle det heva det som vi lærer om. Annars er det bare år. Men misskill mig ikke, vi rattvus gjørd av trygg og hava fri vi god vi Herre okkar Jesus Kristi. Det vi trygg og hans blåsoffer, som jeg alltid sier. Men tar vi det til, så tar vi det rattvus gjørd, lett oss liva rattvus. Tar vi det halga i Jesu blå, lett oss liva som høylav, og litt opp høylaven hånden, ikke bare syndien hånden. Hårande, likvande, stjælande og alt såret. Og forsværa ringast og ansikter ur Bibelen. Og det visste ikke jeg. Det så slags lyst under Bibelen. Så elskar slags Guds ord. Så trygg vi helt ikke til giten av Guds ord. Hvis du ikke orskar å lese det. Hvis du ikke vil lese det. Salmer 28, 2 og 6. Høyr røttene av munnen ombøningen, ta jeg rævbja til. Ta jeg litt i opp munnen hånden med tunnen høyleia og rakle. Litt i opp munnen hånden. Høyr med ta. Ta jeg bie. Og litt i opp munnen hånden med tunnen høyleia og rakle. Til tempelet. Halvdjødømme. Og vers 6, enden her. Vi munnen sønge ville prysa honom. Sjåvande. Ikke latterskapet. Ikke samstundet som man tilbyr bal og avgodar, mamman og Herren slett ikke øyer hjertet. Herren øyer Herren hjertet, så vil du leva for han. Ikke bare ved kvørst, alltid. Og så vil du søke å være høylare i hånden. Ikke halvbråten eller halvbuttur, ikke sunt og pettavur, høyler, 100%. Salmer 22, vers 3. Men tu ert høylavur, og tu som uiburt lovprusingar Israels. Thou that inhabitest the praises of Israel. God uibur lovprusingar Israels. Men heldig då han uibur lovprusingar Israels, tar det over frafallen og offra av hedgjum nøysene? Sjalvand ikkje. Men hvordan var det å være høylhjersta i høyl og fyrrøyga sitt hjersta 100% Herren er god. Nu bia vi, så gjør vi det. Nu offra vi, så gjør vi det. Nu vi halda bøyen, alt det som det gjør det i Gamla Testamentet. Det var høylt. Og så sunget de lovsanger, og Herren bo i utøy. Han møtte dem i utøy, mæta i tøra, du veist. Det samme er galtant i det. Det samme er galtant i det. Jeg merker det vel, da jeg gjør meg stunder av bia, og så sier anden, vi er stidler. Jeg opplevde ikke her, statt noen stidler, litt hånden, og trygg at jeg møter der.
Og så gjør de det. Og det ble støyver. Det kom oman fra, nere i jøkkenen. Nere i jøkkenen hendene som litt opp. Det står støyver her, elektrisker. Og ble lada over fra hattene og inn i akkurat som en batteri, og så er det bare purasta. Sterskur, fastur, mætaver. Vi dård. Fra hattene av. Men sart du livet du avratvist og alt ikke skil og i nøkron, så korslutta det. Og så er det som en rivn av brunner, det leker ut. Sart du Herren vil at vi skulle være høy? Vil Herren til at vi skulle lovprys og alt det? Ja, det vil han. Men han vil at vi skulle møte honom uidui. Han vil møte okkun uidui. Så gjør det mening. Men annars er det bare hikl. Det er hikli som Herren er i møte. Han vil ikke høre når han tar lovsang. Ja, men hva vil ikke høre på lovsang? Hvor stendet det så atter i salmen og litt opp hele av hånden og prysa og vil offra morgen og kvöld litt som et høylagt grønoffer. Det stendet røysene. Hele av hånden. Hvor stendet det? Ja, men det gjør bare meningen så god er fullstendig han til god. Og han øyer det, og det som du uttrykker utvartes er sannløysen om det innvarstes. Annars er det stinkende hikl. Salmer holdt rush 16-16. Så at vi tog som et her. Salmer 25-16, dette nye og annet. Kvöld og morgon og middag ville bia. Kvöld og morgon og middag ville bia. Og råpa harst. Og han skal høyra munna død. Onkel er det på plass å bia harst og råpa harst og alt det der. Og vi hører og ljøfører og alt det der. Finnaste ordan. Men ikke sammen vi hykle. Og ikke sammen vi avratvise. Ikke sammen vi viverande sint, og to liver og sint, og tål, og ta ulmar og vekse bæra. Da er det ikke samme litt. Nå er lov sømer tømmer rettvise. Og det skal være en frukt av rettvisgjering som fører til at du liver og i rettvise, og vekser ut og i, er det en rettvise personer, og som gjør til at du finner fri, og du viverande fri, og ut til først du glede og i halk andanen. Det er en frukt. Og ut fra til gledene er det naturligt. Du må ikke helt for å prysa. Jeg tog meg ikke, men det er det som vi lærer i mange at vi skulle prysa. Jeg pryser, hender ikke, og hva skal jeg til i grunderleg i slags orda? Helt ærligt. Hvis du pryser og byr, omgad først, og omgad glæver av sånnen, så er rundarleis til kjørtan. Kjenn sattbalan. Kjenn kraften i Jesu blaue. Og vita hvor du erst ui honom av nage. Vita hva hans er blau og hans er andi og gjørst det til. Liv så sumt her. Vel avgjer ut i hjersta. Til å fyrrøyga til hjersta søkja herran. Fyrrøyga til at genga og søkja fylgja. Vi er en lærersvønner. Det er det. Det er en avgjer. Og føler du til at ditt hjerte er sovande og dulma og at her. Be så herran nærsta. Be så herran møta der. Gjerst du til og sier herran tåsa vi herran sier akkurat hvordan du hevet akkurat her som du erst. Her er ikke kommet vi på sjøsen her. Er stagnera og bla bla bla. Og du sier, men du avgjert er for å søke herren, og du søker han, og si så vi han, be han. Tala til dem, etla nærsta vitt, etla djeva der a smakka,
Gjør det noe godere ut, som man sier, til å komme vujer, du vet, komme i gang da. Og han vil gjøre det. Han vil gjøre det. Hvis du blir ærlig henne. Så til en begynnelse til det grunnleggende at du er ærlig og sanner. Sanner. Ærlig og sanne bøn høyre god. Hun pjøser det lenk. 2 år. 2 år. 2 år er nok til at gjøre mening og til en setninger. Sitt stiller, start opp, fer vekk, kom her, at du stod til setninger. Takk for det. Gav av morgen, jeg elsker det, og så er det. Så har vi gått allan dagen, og møyna det. Og så begynner du at oppleve det, og det blir så til enda anses nedåt, altså han, at høyre god tala visse, du vet. Jeg nærmere til, han har tala til munnet det. Du også ikke om det, det blir ikke sensasjonelt, det kvant det. Og jeg oppleve god gjør det væren vi, og tala vet, 4 år, du møter omkring, god 4 år gammel til her for 2 myken siden, og så er det. Det er genga vi gode. Ja, og det er ikke for at du skal få flagga, vet du, bravera, vet du, men det er til løy vi gode, løy vi honom. Jeg er Salmur 16-16, men vi hin vanda, sier god. Hva hever tu vi a gjere a kundgjere munner avsettingar? Eller at tu skulder tidje mun sattmala ut din munn? Vi til at du heter løybøyning og kastar munn i år at til? Hvis du heter løybøyning og kastar Guds år at til, ikke høyre til her, så er du en vonde personer. Og hva er du at gjøre ved at kundgjøre Guds avsettingar, at kundgjøre hans år, at være en prætkommer? Eller at du skulle tidse Guds sattmål ut din munn? Jeg har skrivet her ved sånn av avfleste prester, men det er så bare at det er mest lysande. Men hatt er allastande. Eller hatt er galtande for alle mennesker, ja? Vi må ikke være en vondur til en ønskapsfotler, og at være ønskapsfotler til å være avrattviser. Avrattviser. Nei, Gud vil at rattviser skal renne fram som en å. Løs vi det gjerne. Nå, men jeg kom til tåse her. Jeg har lyset det som skriver jeg opp. At jeg får atter til Amos, bare tror vi til øyne for treet. For å takke sammen om her. I åren så vil Gud at vi skal være sånn. Til å ta en lysand. Hvis du tror hever en tjonafelle, og tjonafellen så der sier, men så sars du til at du ikke fyllt så vel vid, at du kanskje ganger, så sars du tjonafelle sammen vid øren, og han oppfører seg avsigelige, eller bytteslige, eller at du hører han tale litt om det, og kanskje fanglast oppi øren, og alt møvelig, men så skal jeg bjøre deg til etekveld, skal jeg kjøpe deg akkurat nødgave, altså hva tar ikke samsvær i? Hva tala ta sterskare? Årene eller gjeriner. Og hvordan lukta ta årene? Du bare skal halvt munn. Du skal få gjeriner på plass først. Forstår du det her? Hatt det ta en lysand. Man god ikke ha det på samme måte. Sjølvande. Hikva stendur til Amos 5:20.
tar heta han som harstar i porstrunnen, og tar med stenst vi han som talar røyelige. Falske, heta i han som harstar. Hva han harsta? Synd og euransko, og euratvise falksins, og frafall torra. Og tar heta og han kvui? Spyr deg hvor det heta sånn folk som avtaler og taler sannløyden. Det er ikke rett ut av. Og tar med stenst til, eller hva som tar med stenst vi han som taler røyelige. Det er et øratvist herskali. Og det er det samme herskali her som han så i bøyere kapitlen sier om i vers 21, jeg hete, jeg halte i hånd om tykkere hatøyer det her. Og jeg vil ikke lukta av tykkere hatøyer sauna, så det er offra opp og røyk offer, alt. Hva skal jeg ikke lukta her? Kvoi, hva for det her? Tau at tid offer mer brenni offer og tykkere mætoffer, vil jeg ikke teka vitt av den. Vil ikke ha det her. Og jeg heldur vil gjeva gater etter fri offer når tykkere føyt og djaurun. Tykkere høyla og gaver, tutsin, nå har vi betalt. Jeg har vist kort, jeg har slett nær, man går for å halda som sikning i meg enda mannen og østene. Jeg har betalt tutsin. God skilta meg. Jeg har enda givet en høyla gav om man åt det. Men så er alt øyrat hos kjøttar. Vers 23. Tek to borstur fram her, ljaui av sanguntøynum. Bare vekk vi av sin sanginum. Jeg vil ikke høyre melodien av størfjallentøynum. Jeg vil ikke høyre enda melodien av at den her skjei harmonikum her på paddelen her. Men let døm, til dømsratt, renna nyer som vøtten, og rattvise som en mektig anstreim. Det som Herren vil sutja. Og Jesu navnet. Her er bygget for tøym som har lyst til sånn her, at det må være tøym til oppbyggingar, til anmenningar, til eanar, og til sjølvransakan, at det må rønsa seg Herre Jesus, fyrrøyka sitt hjärsta vel, at møyna det, og at det har vært høyl hjärsta i høyl hoa i, fylgjat her vi høylun hjärsta, stand ut under rujtju vi bavum bøynun, ikkje vi øren bøyne, ut under rujtju og hinen plant ut i heimen någstand, etla inn i gøttsand til et annet brass. Men være høyl, fullstendig høyl, og hava anstygt for anstygt og noen, som du har anstygt for, og tala dem, stande møte dem, avduka der, og flansja der av, være møte dem, være oi møte dem. Virka så sånn her, og tala så sånn her, at det skal missa luft, missa kraft, og helst dodja ut. Og hvis det tøyner menn og tøyt folk vil be å spela til brennevunsball, dans og annan svans, som de som du har vel å spela på, hva de som spela på, at de tar seg nøy, til mitt instrument vil brukt til herrans nuslo og øynans for han, så skrubb av der. At det må være tøylig, Herre Jesus. Kvørstje møyr, etla minne, etla kunne de skamma seg av, og måste flanja deg sundru saman, og standa dem med møte, og sette det så digelig på plass. Og i Jesu navn. Amen. Kom i tankar om 8-3. Det som Jesus sier i Matteus 23, tar han flanje fariseerne av. Vers 23. Kapittel 23. Voi tekun fariseeren og skriftlærden og fariseeren, hiklaren, til at tid tutsjunda, eller gjalda tutsjund av mynto og dild og kumman. Tutsjund. Og heva utelette tingru målsevner levaren her, daum, miskun og trygg. Hva er det daumur? Det er rettvise. Judgment til at døma ratt. Daumsrattur til rettvise. Miskun at fyrirgjeva, eller at affæra, ikkje bare agg. Og trygg, sanna trygg. Hvordan hever man det?
Ja, hvordan hever du det? Hesi åttu tid at hava gjørst. Hverje? Døm, miskun og trygg. Rattvise, miskun og trygg. Hesi åttu tid at hava gjørst, og ikkje at leti hine etter avgjørd. Det alt leie etter gå pengar. Men det var det siste enda. Det som der åttu tingrumålsevner våru rattvise. Så att samsvarar vi allt som jag tog om kvart. Vet du det? Och tar det du gör rättvise, miskunn och trygg. Så kunde det vara tutjent ösne. Tar du har runt möle på salen och rättvise flöjer som en a. För så stämmer där gitarren. Och börjar singatter. Intill tak kanst du halta mun. Helt ærligt. Vær rattviser. Vær rattviser. Guds rujtje ikkje etung og drekking, men rattvise friur og glede i halt andan. Vi vet hvordan den rattvisen kommer ui, og blir parter av okkur. Men hon slær raud, og hon myndar okkur. Ja. Gudsbaten ikke bare gudsbaten til Gud sier det være, og til Bibelen sier det. Bibelen sier det være, og til at det blivet. Men det blivet, så det det. Og så det nødvendig skapninger til gamle affærer, og alt våre nytt og alt det. Og så skal det bære fram avvekster som sansværer ved omvending, og til et nytt liv. Et nytt liv. Amen.